På dette arket så har jeg prøvd å skrive en setning på nynorsk. Men det er ett ord som jeg synes er litt vanskelig. Men heldigvis så vet jeg om en måte hvor vi kan sjekke det her på uten å bruke ordbok. Her er setninga. Der kan du kjøpe de nyeste telefonene. Og ordet jeg er usikker på er telefonene. Er det riktig? Det høres jo i hvert fall sånn cirka riktig ut. Nå skal vi sjekke det ordet. Vi skal prøve å finne ut av det uten å bruke ordbok. Men for å klare det så må vi snakke litt grammatikk. Grammatikk. Ordet telefonene, det er et substantiv. Og substantiv, de bøyes etter dette mønstret. Og tro meg, det mønstret her, det er det mange som har skrevet ned i bøkene sine. Men det er også veldig, veldig mange som synes det er vanskelig å bruke det når de skal skrive tekster. De ender opp med å slå opp i ordbok, uansett. Problemet mitt nå, det er at jeg ikke vet hvilket kjønn telefon er, så jeg vet ikke hvilken av disse bøyningsendelsene som er riktig. Og da må jeg undersøke det da. Da begynner jeg med å spørre meg selv. Ett telefon, det er ikke intet kjønn. Det funker ikke, man kan ikke si ett telefon. Det jeg faktisk lurer på er det hankjønn eller er det hunkjønn? Skal jeg da skrive telefonene eller telefonene? Det jeg gjør nå, det er at jeg bruker min egen dialekt og undersøker ordet i bestemt form entall. Jeg setter ordet den foran og sjekker. Kan jeg si den telefona? Den telefona? Det høres veldig rart ut. Den telefona, det funker ikke. Vi må si den telefonen. Og hvis vi må si den telefonen, så er det hankjønn. Og da er det jo enkelt, for da følger jeg bare bøyningsmønstret som står her, og ser at det heter den telefonen, flere telefoner, alle telefonene. Så telefonene var faktisk riktig. Den metoden her, det kan du bruke på alle andre ord også. For eksempel stol. Er det stolene eller stolene? Så sjekker vi. Kan vi si den stola? Den stola? Det funker ikke, ikke sant? Vi må si den stolen. Og hvis vi må si den stolen, vi kan ikke si den stola, da er det hankjønn. Så da er det flere stoler og alle stolene. Men hadde vi hatt et ord som for eksempel tavle, så må vi spørre oss selv. Kan vi si den tavla? Ja, vi kan si den tavla. Det funker på min dialekt, så funker det helt fint. Den tavla. Og hvis vi kan si den tavla, så er det hunkjønn. Og da følger vi hunkjønnsmønstret. Flere tavler, alle tavlene. Så ok, nå skal jeg bruke denne framgangsmåten her, og så skal jeg gjøre noen oppgaver på en side som heter Nynorskverktøy fra Fagbokforlaget. Og hvis du har nynorsk som sidemål, så bør du sjekke ut denne sida. Den er helt gratis, du logger bare på med Feide. Skal vi se. Nå er jeg på oppgaver under substantiv. Og her står det at det er en del setninger hvor det har sniket seg inn én feil. Og så skal jeg finne feilen og skrive inn den korrekte formen av ordet i dette feltet. Så da begynner vi med den første setninga. Her står det. Endeleg nådde endane enden av bukta. Bukta, den stemmer. Bukta. Men endane, den er litt vrien. Den må vi undersøke. Og hvordan sjekker vi det? Jo, vi må sette den foran. Altså vi må sjekke bestemt form entall. Det vil si, det er jo da an, den, anna. Kan vi si den anna? Ja, den anna, det kan vi si, det funker. Den anna. Og hvis vi kan si den anna, så er det hunkjønn. Det vil si, ei an, anna, ender, endene. Så det må være endene. Endene er feil. Da sjekker vi det. Endene. Sjekk svar. Og det var riktig. Neste setning, her står det. Mikkel har lasta ned flere apper enn han har kjøpt bøker de siste årene. Og skal vi se, her er det flere substantiv. Vi har apper, bøker, åra, og åra er grei, alle åra. Bøker, den kan vi sjekke. Skal vi se, bok. Da må vi sette den foran og sjekke om det er hunkjønn eller hankjønn. Kan vi si den boka? Den boka, det funker. Vi kan også si den boken. Men vi kan si den boka, og hvis vi kan si den boka, så er det hunkjønn. Og da er det da ei bok, boka, bøker. Bøker er riktig, så det er ikke dette ordet som er feil. Men apper, vi setter den foran og sjekker. Kan vi si den appa? Kan vi si den appa? Appa, den appa der, jeg lastet ned den appa. Det funker ikke. Vi kan ikke si den appa. Vi må si den appen. Og hvis vi må si den appen, så er det hankjønn. Og da må vi bruke hankjønnsmønstre. Da er det da en app, appen, flere apper, alle appene.
flere apper. Det må være flere apper. Så apper feil, da sjekker vi det. Apper. Apper. Der. Det var riktig. Ok, så nå kan du litt grammatikk, men du må huske på å øve på det. Og øver du på det, så blir du tryggere, og da kan du skrive bedre uten ordbok. Men det holder ikke å bare kunne grammatikk. Og det går jeg nærmere inn på i denne videoen. For jeg har snakket med mange elever, og de er veldig, veldig opptatt av grammatikk og rettskriving når de skriver på nynorsk. De bruker så mye energi på det at det går utover innholdet i teksten. Hvis du kjenner deg igjen i det, så bør du se denne videoen.